Cykel i seg selv en veldig tøff idrett, og det sitter veldig mye mellom øra generelt. Okay, det mange gode forsvarsspillere som kanskje aldri har skåret mål, men de utrolig viktige for laget. Det jævlig viktig, den jobben her. Spurterne da, det jo egentlig en egen rase, vil jeg si. Du må rett og slett farme litt gjerne. Det brutalt i de verste rytta. Det der var verdensklasse. De aller beste klatrerne er kanskje de seieste mentalt også. De er jo ekstremt gode da, til å tyne kroppen sin, håndtere smerte. Gitt å sitte. Det er mulig, det her. Ja, egentlig.